Hei alle sammen, jeg tenkte jeg i dag skulle snakke litt om mental trening og det å tenke positivt. Fordi mental trening, det er veldig i vinden om dagen. Men hva er det egentlig? Det kan man i korte trekk si at det går ut på å bygge seg opp eller trene seg opp til å bli sterkere mentalt. Og en av da måtene å gjøre det på er ved hjelp av å tenke positivt, fokusere på de riktige tingene, fokusere på det du har fått til, og ikke bare på det du føler at du feiler på, eller kanskje ikke du har gjort så bra. Tenk heller på alt det du har fått til. Tenk på at du har kanskje gått ned noen kilo i vekt, at du har blitt litt strammere i kroppen. Tenk på alt det du har gjort nå vinteren igjennom, framfor å bare stresse med at nå sommeren kommer, og at du ikke er helt i rute, slik som du ønsket. Så tenk positivt. Bygg det opp mentalt, og prester igjen så enda bedre.